Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til kanalen mitt, Fredrik E. Nordvind. Og første sesong av Apex Legends, folkens, har endelig kommet ut. Og forhåpentligvis, jeg krysser fingrene for det her, at sesongen her blir i alle fall litt enda bedre enn det Fortnite sine sesonger har vært. Det startet ganske bra, men den gikk rett ned, ja. Men før vi i alle fall tar og hopper inn i gamet, så skal vi ta og se på Battle Passet. Men før vi skal ta og gjøre det igjen, skal vi ta og se på traileren. Jeg gleder meg masse til å se den her, siden jeg har kommet opp med en ny karakter. Jeg gleder meg. Vi tar og se traileren. Let's go! Eieiei, de nye karakterene her, jo. Elektrisk. Poison. Oi, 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 oi. Og lunchpad. Kødde du? Ah, det er kynisk. Det er skikkelig kynisk. Velkommen til sesong 1. Det er herlig. Pathfinder, vet du. Nydelig. Ah! Skje der, da. Soldier, også. Soldier er bak igjen. Ser fantastisk ut, ass. Ser seriøst fantastisk ut. New weapon skin. Nye våpen skin. Nye skin generelt. Og ny legend, selvfølgelig. Ny karakter. Det er jævlig fett at det er synkronisert med musikken, ass. Det synes jeg er dritkult. Hva skjer her, da? Mirage ut, selvfølgelig. Mirage, kan bare jo dominere alle sammen. Ja, fy flotte, så fett ass, for en fantastisk bra trial til første sesongen av Apex. Nå gleder jeg meg utrolig masse til å komme i gang med Battle Passet og kjøre i gang gamet. Så da er vi inne her på Battle Pass-kategorien. Vi skal ta og kjøpe Premium Battle Pass nå. Jeg skal selvfølgelig gå på Battle Pass-bundlen, som gir oss 3 eksklusive character skins og 25 Battle Pass-levels. Det er 2008 Helix Coins. Dette er vel level 1-8. Jeg er i level 26 opp til level 27. Så vi ser at jeg får... Har jeg fått den som drar helt opp til hit. Jeg har fått veldig masse sånne Apex packs. Har jeg fått noen legendarisk egentlig. Jeg har fått litt penger også. Det er supert. Fått litt mer skins. Det er fett. Skal jeg åpne her nå? Får jeg noe bra fra dem, eller? Får bare common og et episk skin fra Lifeline. Oi, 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 kjøp her da. Demon Hunter. Nice, den tar vi å kjøre på med å bruke. Skal vi se, skal vi ta og åpne de 3 siste, eller? Dette er vel en helt vanlig en. Det er en helt vanlig en. Det har vært sykt fett om vi kunne fått en legendary, da. Vi fikk åpne den episke sted. Her får vi en rare and en banner pose. Kan vi ta opp den til her nå. Please, no! No! Så da er vi in-game, alle sammen har hoppet hver for seg. Vi skal ta og lande her, som er litt oppe for denne lille landsbyen for. Det er ikke så veldig stor plass egentlig, så det kommer ikke så veldig mange spillere av, men det er samtidig ikke så veldig mye loot her. Men forhåpentligvis så kan vi finne enda bedre loot. Vi får ta bare å dra litt lenger oppover mot vest, så skal vi ta og dra ned til landsbyen, sånn at vi får ut noen fiender etter det. Så vi har også Octane, vi kan ta og bruke den her. Den er fett. Den er fett. Vi får se, noe mer spennende. Kapam, Peacekeeperen, nydelig. Får vi litt enda bedre enn dere her for... Oi, ikke her, vet du. Oi, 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 G2-scouten kan være supernøst å få med seg. Ellers så har han Ultimate-accelerator. Da vi bruker den, så vi får rønnspannen litt inn i fortere. Kan bare ta hopp inn i action. Vi er liksom high-speed daredevil, så det er liksom å komme seg fort inn i fighten. Det er våres nisje, for å si det sånn. Det som er så herlig i Apex, så du kan da nesten gå over alt med det her. Ok, vi prøver. Hoppe en 9 minutter ifra, sånn. Aha, pinge den. Nei, ok, de skal bort dit, dem jo. Altså, festen er her, folkens. Ja, ja. Never mind. Jeg kommer. High speed, Derby Divin er i rute, vet du. Ah, nå er det fight her. Nå er det fight. Nope. Det er jo tøy, det er tok at jeg, herregud, så dårlig er det spillet her. Han tar jo bak deg, kompis, der ja. C6, å han er ned, han er ned, han må gå ned, Ja da, selvfølgelig gjør han det. Der da, traff han i hvert fall, han traff meg litt annet også. Jeg trenger egentlig noen shield generators, ass. Åh, jeg nokka han, kødde du. Det er en i huset her, ass. 22, 44, traff han bra. Kom igjen, siste skuddet. Ja da, herlig. Herregud, ok, nå må jeg bare tenke over på hvordan jeg spiller dette spillet her, for dette er bare idiotisk, for å si det sånn. Oi, her er fight. Bruk den her.
Kom igjen, let's go, let's go, let's go, let's go. Skal prøve å komme bak dem. Alright, det var null sys. Men jeg knocka jo en luring borti her. Fronten av dere er... på plassen der. Her ser det som blir reviva. Yes. Oi. Og sånn skjer når du ikke har skjold. Du går ned med en gang. Og så tar han... Kødde, han reviver ikke oss først. Ok, bra. Han gjør det. Nå trenger jeg skjold, ass. Jeg trenger seriøst skjold. Bare få... Ja, skyldbatteri. Nydelig. Åh, son. Stormen. Vi skulle ha den lifeline, skjønner jeg, egentlig. Skulle ha den lifeline. Ha den health drone eller noe sånt. Oh shit, vi skal jo til den plass da. Vi skal jo se så langt, vi skal ha den markedet. Ja, men det går fort i alle fall. Så kan vi slutte oss å bruke den her også, skal vi se. Nå kan jeg få lov til å bruke ultimaten min, ikke sant? Det kan vi bruke noe bra med her, ass. Det kan det, seriøst. Altså, det at det bare er en liten lunchpad, det kan ha en stor fordel, ass. Bare du må finne på når du kan bruke den smart og taktisk. Så her vi går, med play A. Det er swag, fella. Og det er en double bounce delight. J-man, back up, G, back up. Don't push him, you hold. Come on, get up, bro. You're gonna die. That was a cool... I'm bad, you're insane. Der er vi igjen. Kødde du. At jeg ikke tok gutten her. Kødde du. At jeg seriøst ikke fikk gutten her. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Ja, jeg fikk den ut. Yes. Hente, hente, hente. Han er episk, han er episk. Åh, herregud, ser jeg bare. Det er så nærme. Det er så sjukt nærme. Fønningskitt, nydelig. Bare tar jeg bruke det med en gang. Jeg tok ut den andre og tok ut hele laget der. Vi går opp mot 4 kills, som er for så vidt egentlig helt greit. Ok, så jeg har egentlig mer eller mindre alt jeg trenger som er utrolig bra. Jeg har en bra shotgun, og jeg har en bra rifle. Altså, vi er så nærme cirka med at det er... At vi har liksom... Det er ikke noe stress med det. Vi får se, jeg kan ta og prøve å sette den her, og så hoppe av på andre siden. Og så enkelt er det. Så enkelt er det. Det er kjempekjekt. Allerede så er jeg bare retake high ground. Her da kan vi ta og komme på toppen av det kjøttet her. Herlig. Ok, shit. Skal vi se. Nå vet du, det her blir morsomt. Det her er lettis. Jeg tar marker i midten her, så jeg vet alltid på hvor jeg må ham for å komme til midten av cirkelen. Det er veldig, veldig smart, veldig, veldig taktisk. Da slipper jeg ikke å stresse med solen eller noe sånt. Der er folk. Der er på toppen der også. Han spotter meg med en gang, i alle fall. Traff den en gang. Ja, det var jo veldig lite, da. Det var jo sjukt lite. Prøv å kaste en granat opp hit, da. Prøv å komme til den ut. Kom til den lenger over. Kom igjen, kom igjen. Åh, det er snærme. Det er snærme. Det er snærme. Han går opp, han gainer ikke. Det er ikke smart i det hele tatt. Men nei, siden det ikke er smart, så gjør jeg det. Kødde du, jeg bomte på alle skuddene. Bomte på alle skuddene. Det var så nærme. Det var så ufattelig nærme. Nei, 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 nei. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja da, jeg tok dem ut. Og bare gå bak dem, det er jo kjempesmart. Ny killleader, nydelig kai i alle dager han er nå. Backpack har nå. Helmet, selvfølgelig svaren som tok det. Helt midten, og stemmer, stemmer. 11. Sånn i avstand som det her, så er det veldig riktig å ha en gear, ass. For nå går vi egentlig mer eller mindre på hvor de ønsker. Men det skjer ikke sånn at de vil fokusere på andre ting. Kom igjen, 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 kom igjen. Patternen vår har utrolig lite liv. Et helt
Ammunisjon, kjenner du, dreper vi spilleren. Det er helt sykt, men ja, you are the champion. Yes, vi vant. Første gang jeg spiller med den nye karakteren, den nye legenden, så vinner jeg. 7 kills, sikret med en gang. Herlig ass, det er så deilig, og det er så kynisk. Fy flate ass. Sesong 1 av Apex Legends kommer til å bli fire, folkens. Det ser jeg ikke, det kommer til å bli fire. Åh! I got problems. My chicken robbed manana. I'ma pay my debt, I promise.